Yes, det var ikke dessverre ikke noen forelesning på mandag, men vi skal fortsette. Vi slapp forrige fredag. Og nå blir det jo i neste uke, så er jeg jo bort stort sett hele uka. Men vi får inn en forelesning på mandag. Det ligger vel ute på fronter at det ikke er noen forelesning på fredag i neste uke. Så jeg håper vi kan bli ferdig med kapittel 4, tror jeg nå. I løpet av i dag og på mandag. Igjen så må jeg jo si at det her er nok det som er det tørreste og tyngste og kanskje vanskeligste i hele kurset. Når vi bare går gjennom det teoretiske og matematiske grunnlaget vi skal legge for å kan løse de problemene vi skal ta for oss senere. Forrige time så står vi på stokastiske prosesser, forskjellige typer av dem, både i diskret og kontinuerlig tid. Vi kommer jo til å hovedsakelig bruke eller forholde oss til dem som er i kontinuerlig tid, i sånn som vi vil benytte oss av dem. Vi skal se litt videre på litt diskrete eksempler til å begynne med i dag også, bare for å få inn tankegangen i det vi skal igjennom. Så i dag skal vi et steg videre. Nå har vi sett på de her stokastiske prosessene. Vi skal starte litt med å repetere på dem, så vi er sikre på at vi husker hvordan de så ut og hvilke egenskaper de har, for det trenger vi senere i dag. Når vi skal vurdere beslutninger da, generelt. Så vi starter i dag med kapittel 4, som heter dynamisk optimisering eller optimalisering under usikkerhet. Og i dag så skal vi se på det som heter dynamisk programmering. Det er det som vi kommer til å bruke tida på, og bruke det til å løse den type beslutningsproblemer som vi har sett på tidligere. Tidligere har vi jo alltid sett på det i diskret tid, men nå skal vi også over til kontinuerlig tid og vurdere den type problemer. Så fra forrige time så gikk vi gjennom en del av de her stokastiske prosessene som er viktig for det vi skal gjøre videre i dag. Ja, og resten av kurset, egentlig. Vi hadde den her Wiener-prosessen. Det var en DT på den formen der. Vi husker at de her epsilon T, de var normalfordelt med forventning 0 og varians 1. Og da har vi jo at forventninga til den prosessen som vi så på sist, den null. Og fortsatt bortover her. Variansen er DT. Så den er lineær, økende varians, dess lengre intervall du ser på. Det er noen eksempler i boka hvordan du ser hvordan et konfidensintervall over en nest eller en der du ser på fremtidige verdier, hvordan det øker og øker dess lenger du kommer fram i tid. Og det er jo på bakgrunn av den her økende variansen som er lineær i tid for en sånn her Wiener-prosess eller brownsk bevegelse da. Videre står vi på en liten generalisering med den her brownske bevegelsen med drift, der vi hadde en
en driftparameter i den här ligningen alfa och en variansparameter sigma. Så hvis vi har dx på den typen där så så vi att den här är ju vet vi att förväntning 0 så det här är ju inte stokastiskt hela tatt. Så förväntningen är alfa dt alltså en då har en hvis den är positiv då så har du en jag vill se på det som en avkastning så en positiv avkastning och är den negativ så vill du få en nedåtgående kurva i den själva x:en då. Variansen det fant vi att var det blir tar inte helt hela uträkningen. Den kan jag göra själv om jag vill. Det är inte väldigt omskilt. Det här det är ju inte stokastiskt med den här så det är ju kun variansen av den här vi ser på. Så det blir ju sigma i andra gånger variansen till dz som är vi fant i stad som var dt. Och den här är ju en av de viktiga processerna vi kommer att och bruk. Och så hade vi den hela den som generaliserat hela det här ett steg vidare där vi lot de här parametrarna föran huvudsakligen dt och dz. De kunde vara funktioner av både tillstånd och x och tia t. Vi såg några exempel på det i på förra fredag också. Och ja, och det är huvudsakligen dem vi ska ska förhålla oss till. I boken så har de också en annan typ av typ sån hoppeprocesser där du har plötsliga chock som du får hopp. Men vi ska inte ta för oss dem i det kurset här. Så för en sån type process då där så har vi att förväntningen den är då a xt dt där den ax:en vart kallt eller a:n är den instantane driftraten då. Siden den är avhängig av både x och t så vill ju den variera hela tiden eller den kan vara avhängig av x den kan vara avhängig av t det visar ju att den har möjligheten till det så den vill ha möjlighet till att variera så den är instantan den är gyldig där och då. Och så hade vi att variansen till dx givet att man stryker lite högre ordens ledd och så vidare. Vi ska inte gå in på akkurat hur det blir, men det blir i alla fall. Nej. Jo, det blir väl sån b andra dt. Och då är den b andra blir kallt den instantane variansraten. Och det mye av det vi ska göra vidare så vill vi anta såna typer processer som kilde till den underliggande osäkerheten och en del resultat som generella resultat vi ska komma fram till bland annat i dag baserar sig på att vi har en sån process för den underliggande osäkerheten. Vi ska också som sagt också se lite på de lite enklare diskret tidsexemplen litt det vi har sett på tidligere da vi så på den der fabrikken som produserte en sånn her widget i per år vi skal ja men som sagt det er kontinuerlig tid som gjelder og det er det vi skal ende opp med når vi er
är färdig med i timmen idag. Så vi har den här geometriska bronska bevägelsen som igen är ett specialtillfälle av den här ITO-processen. Den här där vi har att AX är alfa X och BX är sigma X DZ. Så då trenger jag inte att säga något mer om det här. Det är ju rimligt rätt att regna sig fram till när man har den funktionen. Vi har också en sån här mean reverting process där du fick där ja x:en hela tiden går mot en blir dratt mot en medelvärde eller normalvärde om du vill. Och där graden av hur fort det här vill ske, alltså hur långt du vill gå ut då för du kommer tillbaka och hur fort du vill komma tillbaka bestämmes av den här etta parametern. Det finns flera typer av den här typ av processer som har den här egenskapen. Det här är den absolut enklaste man kan tänka sig och det är den vi kommer att benytta i det kurset här. Det var någon fler i boken tror jag, men ni ska hopp lätt över dem. Och till slut förra timme så såg vi på det som heter ITOs lemma och som är lite sån det som är grunden till att vi kan göra en del av de tingen vi ska göra idag. Vi såg inte något bevis för det eller något som helst och det ska vi heller inte göra idag. Vi ska bara ta det som gitt. Och den grunden till att vi hade den här var ju att även om vi har osäkerhet som blir styrt av såna processer så vill ju ofta vara intresserad av att värdera funktioner av de här processerna. Och då är det det här vi treng för att värdera det och för att då kan göra goda beslutningar i den här typen setting med det här rammeverket. Så jag tror vi skriver den upp så vi har den. Alltså den deriverade av en funktion då av x och t i det tillfället här. Det vill vara dt plus den har du kanske sett för hvis man bara stoppar där. Helt vanlig tvådimensionell kalkylus som du hade i matte 1. Jag har checkat upp det i pensum. Så då har man den här högerordens led, det datt bort eller det går mot noll. Men med en gång vi har att x är en stokastisk funktion så får vi inte den typen effekt så vi måste ha med ett led till så det blir det där som gör det lite mer komplicerat. Men vi fant ju en generell uttryck för den här när vi hade en ITO-process. Det fant vi på i förra vecka och den sån ut så enaste man treng att göra här när man har en ITO-process det är ju och derivera den själva funktionen med hänsyn på tid, med hänsyn på den här x:en en och två gånger. Och det så vi hade logaritm, vi hade f som funktion av logaritmen av x på fredag. Då sa vi att det inte var väldigt vanskligt att finna den df:en här.
Som sagt, her en bare en realisasjon av en geometrisk brownsk bevegelse. Jeg kanskje skal ha Nei, vi går tilbake til den sliden etterpå i stedet. Der vi har alfa, den er vanskelig å se hva som stod der. Den er 0,1. Og sigma er 0,2. Det starter på 100, og den går ja, som en stokastisk prosess. Da. Den vil jo ha en positiv drift, siden du har positiv alfa. Og selvfølgelig har du veldig stor varians, så vil du ha stor sannsynlighet for å treffe null en eller annen gang, og da blir det jo, vil det jo bli værende der. Men dette er jo en type prosess som kan være fin til å beskrive pris, for eksempel, for en del type, ja, for eksempel en pris på en aksje og så videre. Er det en noenlunde realistisk modell. Så det her er jo den prosessen alfa x dt pluss sigma x dz. Og vi skal bare se gjennom det kjapt, det som vi gjorde i forrige time, der vi hadde en funksjon f er logaritmen av x. Så det ser jo veldig sånn, hva er motivasjonen for å gjøre det her? Det ser man jo ikke før man kommer frem til resultatet, hvorfor man gjør det her. Men vi starter nå i alle fall igjen og regner ut derivere med hensyn på x. Minus 1 over x i andre. Og deriverer med hensyn på t. Det var 0. Den er jo kun en funksjon av x her. Så da kan vi bruke denne Itos lemma for en Ito-prosess. Vi vet jo at dette er en spesialtilfelle av Ito-prosessen. Så da kan vi bare sette inn i den her. Så df, det vil være den deriverte med hensyn på tid, den er jo 0. Ax, den er alfa x, ganger den deriverte med hensyn på x, den er 1 over x, pluss en halv b i andre, så sigma i andre, x i andre, gange den deriverte med hensyn på x i andre, dt, pluss b av x, deriverte med x, dz. Så sigma x, 1 over x, dz. Og hvis vi trekker sammen alt det her, da, så blir det jo vanskelig å se kanskje med skjermen som står i veien og så videre. Kanskje vi tar det opp her. Så får vi at det blir jo alfa x minus en halv sigma i andre dt pluss sigma dz. Og denne prosessen, den kjenner vi igjen. Hvis vi går tilbake, den er vel på forrige slide her, så er jo det en akkurat den samme som den her. Med alfa der i tilfellet her. Oi, ups. Så kan den ha x der. Den går jo mot her. Med alfa er lik, det er noe annet alfa i tilfellet, alfa minus en halv sigma i andre, og sigma er sigma. Og den her vet vi, den her er normalfordelt med forventning alfa og varians
sigma i andre dt. Så da har vi jo egentlig, da vet vi hvordan den her oppfører seg, og vi vet hvordan logaritmen av differensene oppfører seg. Og logaritmen av differensene, det er jo enkelt og greit, eller differensen av logaritmen, blir det med å passe på å ha det riktig, det er jo rett og slett avkastningene. Så avkastningene for en sånn her prosess, den blir styrt, de er normalfordelt og følger den prosessen her. Så vi kunne sikkert ha fått plottet inn selve avkastningene og så videre for å få det inn her. Så det er det vi skal snakke om når det kommer til stokastiske prosesser i dag. Vi skal ikke denne type, akkurat den type utregning her er jo ikke veldig, veldig komplisert. Det er jo det å forstå hele tiden hva man faktisk gjør som kan være utfordringen. Som sagt, i dag så skal vi konsentrere oss om kapittel 4, dynamisk optimalisering under usikkerhet. Og vi har jo sett tidligere, når vi så på det enkle, eller det eksempelet i kapittel 2, der vi hadde både to og tre perioder med prisusikkerhet og så videre, og tid, det var helt essensielt tida. Det var det som gjorde gjorde forskjell i optimale investeringsbeslutninger i det tilfellet her. Så vi kommer jo til å snakke hovedsakelig om det her som investeringsbeslutninger fra et selskap si side, men det er jo fullt mulig å generalisere det til helt andre settinger enn det der. Vi skal i alle fall se det fra den siden i det kurset her, men det er ikke noe problem å generalisere det videre til andre forhold. Som sagt, tid, det var absolutt alfa og omega. Vi så liksom den opsjonsverdien, hvordan den hadde en viss verdi i det vi kunne gå fra å være tvunget til å investere i tid 0, til vi hadde frihet til å faktisk investere i periode 1 i stedet for. Og igjen så er det her kun gyldig hvis vi har muligheten til å gjøre denne type akkurat samme beslutning ved en senere anledning. Om det da investerer i en fabrikk eller andre investeringer, det går jo for det samme. Og som sagt, hele den delen her av boka, kapittel 3 og 4, det er jo hovedsakelig for å gi en verktøykasse da, med matematiske teknikker for å klare å håndtere denne type problemer. Og de matematiske teknikkene, de må jo være kapabel til å faktisk få med denne verdien av opsjonen for å utsette en investering. Sånn som en vanlig nåverdianalyse da mangler. Og vi har jo sett flere eksempler på at du kan få ganske feil beslutninger hvis man gjør en beslutning basert på en nåverdianalyse. Og det vi skal se på, det er to spesielle teknikker. I dag skal vi ta for oss dynamisk programmering. Og på mandag, så hvis vi blir ferdig med dynamisk programmering, håper jeg det, så skal vi ta for oss det her som kalles contingent claim analysis, som er litt det samme som vi har gjort tidligere med denne porteføljen og så videre.
Som sagt, det her det vi skal bruke tida i dag på å legge et grunnlag for, sånn at vi kan gjøre gode investeringsbeslutninger i dem, selvfølgelig i de settingene vi setter oss her da. Så vi skal ta bort det her. Jeg vet, hvis man begynner å se litt, jeg har sagt det noen gang nå, hvis man begynner å se litt på dynamisk programmering i boka og så videre, så kan det se litt overveldende ut. Det er noen stygge uttrykk der og så videre. Men vi skal forhåpentligvis se at det trenger ikke å være så komplisert sånn de skal ha det til i boka. Og at det egentlig er en veldig intuitiv og grei metode. For å behandle denne type problem. Og dynamisk programmering det blir jo brukt som en optimaliseringsteknikk innenfor mange forskjellige felt. Så i alle fall essensen da med dynamisk programmering, det er at vi skal bryte ned denne, en hel sekvens med mulige beslutninger. Det kan være beslutninger i lang tid, i evig tid da, egentlig. til to biter her. Vi skal ha noe som kalles du har en umiddelbar beslutning. Det har vært en type skal vi investere eller skal vi vente? Og så har vi en det som kalles en valuation function eller det kalles. Tror vi holder oss til engelsk akkurat på enkelte av den terminologien her. Og den poenget med den her da at den skal klare å fange opp effekten av alle av de resterende valgene i fremtiden, eller beslutningene i fremtiden. Selvfølgelig, de skal jo velges også optimalt, men i alle fall du skal da, når du har delt inn problemet på denne måten her, kun sitte igjen med et valg i dag, da, for eksempel. Vi skal ta noen enkle eksempler på hvordan vi kan gjøre det litt senere. Og vi starter enkelt og greit med det her tostegseksempelet fra kapittel 2. Dere husker vel det. Vi har brukt mye tid på det. Vi skal bruke enda mer tid på det, for at det er ganske illustrativt. Og vi skal løse det i en sånn typisk dynamisk programmeringssetting. Videre så skal vi videre utvikle her og generalisere det for der vi har flere perioder. Igjen så som vi skal se, det er ikke noe sånn der magisk teknikk som gjør at vi kan analysere 100 perioder fra min tid på papir, men det gir deg et rammeverk i hvert fall som gjør deg mulighet til å løse det numerisk da, på en Excel eller noe sånt. Vi skal jo ikke bry oss om den type ting i kurset her, så når vi ser og faktisk gjør oppgaver sånn sett da, det blir jo ikke så mye av det, så blir det da å se på der man har noen få perioder som man skal vurdere de her beslutningsstrategiene på. Og som sagt, målet vårt i dag det er å komme til den her kontinuerlige tiden, der vi modellerer det underliggende usikkerheten med den her ITO-prosessen. Som gjør det at vi kommer ikke til å se det i dag, og mest sannsynlig ikke på mandagen heller. Men vi kan få noen fine resultater som er ganske grei å ha med å gjøre
når man tar den type antagelser. Og igjen, all den, for å komme fram til de resultatene, greit, det er jo pensum vi går gjennom de timene det står i boka, men jeg kan jo si med en gang at det er sånn som aldri kommer på eksamen. Det kan jeg si enkelt og greit nå. Det er ikke det vi skal fokusere på her. Og vi har jo allerede hoppet over en god del type utledninger og så videre. Så vi er tilbake til det toperioders eksempelet. Det er der vi skal starte. Og vi har det som begynner å bli kjent nå. Vi har I, som er investeringskostnaden. Den er ikke reversibel. Det er ikke noe mulig å få tilbake. Og den er sunk cost. Vi har R, som er renta, som vi diskonterer med. Og vi har generalisert det enda litt mer enn det vi gjorde i kapittel 2. Vi har en sannsynlighet P for at vi går opp i pris, og 1 minus P at vi går opp i pris. Men vi har en sånn, ja, det er vel snakk om det litt i kapittel 2, jeg tror vi hoppet litt over det. En slags ja, nyhetseffekt, eller bad news-effekt, der du kanskje hvis det kommer dårlige nyheter, så går prisen mer ned enn en gjør opp ved gode nyheter, som man ofte ser, ja, kanskje ikke på prisen på akkurat det her, men på andre. Både råvarer og valuta og så videre. Så vi kan gå opp med 1 pluss U, P0, eller gå ned med 1 minus D, P0. Så helt til starten så skal vi se på det tilfellet som vi har vurdert tidligere. Vi har kun mulighet til å investere i periode 0. Så det er ikke noe fleksibilitet eller noe som helst. Det er kun en forventet nåverdig beregning som gjør om vi skal investere i dag eller ikke. Så hvis vi kaller så smått eller kryptan. Hvis vi kaller den verdien da, eller forventa nåverdi av de inntektene man får for å investere i den fabrikken igjen, det var produsert en av den typen her hvert år. Så da får vi jo, vi vet prisen i dag, den er P0, og igjen, det er alt det vi har sagt tidligere, at det bygges umiddelbart og så videre, det viderefører vi. Så vi får jo P0 pluss ja, T. Yes, for hils. Forventningen av P1 neddiskontert med renta. Forventningen til P1, den vet vi jo. Den er jo rett og slett et sannsynlighetsvekta gjennomsnitt av de mulighetene vi har. Vi hadde jo sannsynligheten P for at det gikk opp til 1 pluss U P0. Og sannsynlighet 1 minus P, at det gikk ned til 1 minus D, P0. Så da er det bare å sette inn da. I, nei, T er like 1 til uendelig. Sett sånn først da, så er det P, 1 pluss U, P0, pluss 1 minus P, 1 minus D. P0, og selvfølgelig alt neddiskontert med den renta. Så
Og det her jo rett og slett helt vanlige annuiteter, sånn sett. Så vi kan regne dem ut. Det blir jo 1 pluss trekke ut P0 da. Så blir det 1, ja, nei, litt da. P 1 pluss U pluss 1 minus P 1 minus D over R. Det er helt vanlig evigvarende annuitet som starter om 1 år. Og igjen så er ikke det her. Det er ikke så viktig. Det her skal jo være, skal være kjent og enkelt stoff. Så da vil du få P1 pluss R pluss PU pluss D minus D. Og så hele greien over R til slutt. Det er jo helt vanlig nåverdig beregning, der vi bruker forventningsverdien for prisen om en periode fra T like 1 og så videre utover. Og da er det jo ta videre. Det skal jo være, jeg regner med at det er rimelig kjent at i det tilfellet her, verdien på investeringen er større enn investeringskostnaden. Så investerer vi den. Investerer vi, selvfølgelig. Og da er jo, ja, nåverdien er jo selvfølgelig da V minus I. Er de like, så er det helt likegyldig. Du får null uansett. Og er V0 mindre enn I, så investerer vi ikke. Så vi definerer denne funksjonen som vi kommer til å bruke litt senere også. Men i alle fall, det er, vi kaller den omega, og det skal komme rimelig klart fram hvorfor vi velger å kalle den omega litt senere. Omega 0, altså de står i tid 0. V0 minus I er 0. Så det er nettogevinst, da, eller netto nåverdi, dersom vi blir tvunget til å gjøre en beslutning i periode 0. Er den her positiv, så investerer vi. Er den negativ, så velger vi 0, og vi gjør absolutt ingenting. Den her? Det er prisnedgangen. Oi, ja, vi hadde den her, ikke sant? Vi hadde 1 pluss U ved prisoppgang, og 1 minus D ved prisoppgang. Og så ganger vi med P0 utenfor her. Vi bare trukker det ut for å få det litt, for å få komme fram til det siste her. Men igjen så er ikke det så veldig nødvendigvis så viktig, bare for å se det. Så gjerne, jeg tror de hopper over litt steg i boka bare for å gjøre det litt kjapt. Men i alle fall så er det her vi kommer frem til. Og det, hadde vært på eksamen, så ville dere sikkert fått noe tall til å regne ut med. Så dere slipper å komme frem helt til det uttrykket der. Yes, ser det, tida gikk litt fortere enn jeg hadde tenkt, men vi hadde kommet frem til den her, som vi kalte den gevinsten, eller verdien av å bli tvunget til å investere, eller gjøre investeringsbeslutningen i dag. Så, men vi skal jo, det er jo ikke det som er poenget her. Vi skal jo
Vi har jo, vi skal jo vurdere når vi faktisk har mulighet til å utsette en periode og se på om vi skal investere i dag eller om vi skal vente og se hva som skjer og eventuelt investere med en periode. Så da tar vi det tilfellet der vi ønsker å vente og vi ønsker å se hva som skjer med prisen. Vi vet jo at det her er mulighetene for prisen i neste periode. Den kan gå opp eller ned. Vi har gitt noen sannsynligheter for det. Og vi vet at nåverdien av den fabrikken, jeg tror vi tar bort den utregningen her, og så sparer vi på den omegaen. Nåverdi av den fabrikken i periode 1. Den er jo sånn som det der, helt grei evigvarende annuitet som starter i periode 0. Og for begge mulighetene, det kan jo være sånn at vi vil investere selv om prisen går ned også. Tidligere har vi gjort litt antakelse at vi skal se på kun dersom vi investerer hvis prisen går opp og så videre. Og delte opp problemet litt sånn når vi laget denne porteføljen. Men vi skal se på, nå er det at vi ønsker å vente. Og vi skal se på det tilfellet der vi ønsker å investere, dersom V1 er større enn investeringskostnaden. Så den F1 da, som vi har vært borti mange ganger tidligere, vil da være maks av V1 minus investeringskostnaden og 0. Så det her utfallet er jo, det er jo, eller det her er jo et utfall av en framtidig optimal beslutning. Du velger, vi står nå i tid 0, og vi ser fram i tid, og det her er da verdien av, eller utfallet av den framtidige optimale beslutningen, der vi velger om vi skal investere eller ikke. Og kontinuitetsverdi, det er det vi kommer til å kalle det her, og vi kommer til å bruke den terminologien videre. Det er greit å bare ha med seg med en gang. Her, det ser jo veldig grisatt ut. Det er helt vanlig sannsynlighetsvekta gjennomsnitt. Altså vi har en sannsynlighet at prisen går opp, og da velger vi jo mellom nåverdien av P1 som har gått opp, eller netto, nåverdi vi må jo trekke fra i, og 0. Og dersom prisen går ned, så akkurat det samme minus i og 0. Så nå har vi med oss begge tilfellene, ved prisoppgang og prisnedgang. Og det her er det vi ofte kommer til å jobbe med, som er det som kalles forventet kontinuitetsverdi. Og det er det man må se på når man skal gjøre vurderinger om optimal beslutning. Så klokka har allerede blitt 10, så jeg tror vi tar 15 minutters pause, og så fortsetter vi etterpå.